Først takker statsråden for at forslagene fra Høyre vil bli tatt med det videre arbeidet, at vi ikke trenger å sende det inn på ny på departementets hjemmeside, men at det registrert. Og så har jeg et spørsmål knyttet til at Høyre fremmet for en stund tilbake et representantforslag om å gi pasienter stilling som part i sine saker i forbindelse med at det hadde skjedd feil i helsevesenet. Som oppfølging av det så satte helseministeren ned en arbeidsgruppe som har kommet med en anbefaling som nå har vært på høring. Og jeg lurer på om når dette vil bli fulgt opp for regjeringen, om dette kommer til å bli fremmet som en egen sak, eller om det kommer i forbindelse med stortingsmelding. Statsråd. Bare til dette representantforslaget så håper jeg også at representanten Høyre har fått med seg har fått med seg at mange av disse forslagene som ligger her, de er allerede iverksatt. Og jeg har bare lyst til å si, også i forbindelse med representanten Gåsvatn, som sa at vi hadde ikke kommet med så mange nye kvalitetsindikatorer. Vel, i 2011 kom vi med 18 nye, og vi kommer med flere. Så det er ganske god fart på det arbeidet. Når det gjelder dette med å bli part i sak, så er det riktig at vi har hatt et arbeid på det, og hatt en arbeidsgruppe, og hatt også en høring i den forbindelse. Jeg synes det er naturlig at det også blir en del av stortingsmeldingen, og se det i sammenheng med hvordan vi håndterer arbeidet og etterarbeidet i forbindelse med alvorlige hendelser.